ta ui ta veru refsa av ljósunum. Allt som åpenbæra verur jo ljós. Tøy sier skriften, vakna to i svevur og røys opp fra hinnom deio, så skal Kristus lysa til her, akte tøy vel etter gos ditt liva, ikkje som avvis, men som vis, og kjeipe hinna lealige tøy deianer og under. Vere ta ikkje darar, men skilje kvært vilje Herrans Drekje dykon ikkje drukken av vine, og i tøy spytling. Nei, lete dykon fytle av andanon, så til tala kvars til anna vi solmon, lovsongon og andalig vyson. Sintje og spjale fri Herranon og hjertatikkara. Og takkje alt og gode og færenon fri alt, og i navn i Herre okkara, Jesu Krist. Vi skulle stekke her, og jeg kan lukka nevna at annars at hesten her kapitlen, han kan bytast opp i 2, hver til første 20 versene og det her anmenning om å flytja gjerer miskursins og liva som bøten ljósins, eller første 21 versene, og resten av kapitlen fra vers 21 til 33, og det regler 24. Jeg kan helt stått til at tror jeg at det er lydsynder av tog som vi har haft framme. Og til det her at man kan byta Efesos brev opp i 2, ta første 3 kapitlene, og i høveshøyden om lærerne om Kristus, til å si alt det som Kristus har gjort for oss, og hva vi har finnet og i tog verset som han gjør det for oss av Golgata. 17. helten av brevnen så fra kapitel 4 til 6 og i høveshøyden om løyve og i Kristus. Til å si hvordan vi skulle liva som tryggvande. Se i ljøsenen av øtlen tøy som Kristus gjør det for oss og det som vi da finner i hånden. Han begynner i hentan her parsten av bøkene, altså fra kapitel 4, vers 8, vi sier at vi skulle liva kattelen og verdia som vi var kattlet til, og så visste han anekrar avvisa dikter som skulle ser mest liv okkara, med anna eimjogløyke, spekføre, lenkme og karløyke, øynløyke og imest anna. Og han visste også ut i kapitlen god hever givet samkomne nøyegaver at nøyta ut henne så hans herre. Og han nevnte at vi skulle være sannløyga noen trygg og i karløyga, og så mente han også nøysen at vi ikke langt skulle liva som høytningene liva og i tomløyga sinnesøyns. Og i minst anna og i 4. kapitlet som vi kunne tidsje fram, men som vi da var tås om. Og i 5. og i hesen kapitlen helder han så fram, vi minnet okken av at vi skulle liva kattelen noen verdia. Og som vi da leser, så det jo nekvar alvarskjermer, anmenningar og i hesen kapitlen. Men Arne Paulus fer og i holdt vi heser avvis og eller så anmenningarna som han kommer vi i hesen kapitlen, og fer i holdt vi til her, så legger han honom så lykt og så godt grundarlig for at vi kunne ta imot det, eller skulle kunne, og det så selvsagt, at gjøre ettertøymon. Og det gjør han med til annet vil jeg si, først, hvis vi tar det sørste verset i kapitlet frem og undan, så stender det i kapittel 4, vers 2-3, «Vere og i tannsted gå hverst vi anna, miskonsom, så til fyrirgjøva hverst øron». Og så sier han etter, og minner dere nå etter, som han gjør i røynt over alle tøyene, «Ans og Kristus», eller «Ans og god til å fyrirgjøve tikkun og i Kristus». Og så helder han fram, som vi langt hava lise, «Vere tøy etterfylgjere gods, som elskar bøten. Og liv jo i kærlega og ens og Kristus elskar i okkon, og gav seg sjálvan fri okkon,
som gav och offer god till tokkalian enka. Och lägg till märkes vi har haft det för morgon en affär och i sån här brevn och som Paul som brukar erkänna att han har det lilla året tog lägg eller vere tog efterföljare Guds säger han och visar vi tog att det som god för okkon har gjort för okkon. Vere tog efterföljare Guds att hava eller att vara efterföljare Guds. Vad är så det? Ja, det är det samma som att hava god, självan god som fyrdöme. Gänga i hansara fotaspåren. Och vi skulle göra det som eller tog vid och älska böden. Det vill säga, bödnene som han hever älska och älskar. Han visste vägen, som han också säger i ören verset, livet och i karlöjka, och Kristus älskar i okkon, och gav sig självan fyri okkon som gav och offer, gode till tokkaligen enka. Det är så omättligt underfullt, och det är så gott tjåkon är vita som är tryggvande att Paulus i hesen fören alla tøyna visar till Kristus och det som han gör det för i okkon. Kristus älskar i okkon och gav sig självan för i okkon. God karlöjke. Och hända karlöjka hever han lagt ner i okkon således att vi kunne göra det som Paulus byr okkon om. Livet i karlöjka. Livet och i karlöjka, en så Kristus älskar okkon, och så framvägs, som vi till långt har lise, livet och i karlöjka. Och här nöjter Paulus ett av de tjej liva, som han skriver om i Efesosbrevet, som jag har haft framme. Och här är det här är liva. Det vill säga att liva och i karlöjka är att häva karlöjka som en livsförslo, kan vi säga, en livsstil. Og tann karløykan hever han givet okkon bøynløys fra seg. Han uthelt karløykasøyn og gjørste okkara, som då sin stendur ærastane. Og 17 i kapitlen som vi får komma til om en løyto, jeg lykker teka det fram og lykker nå, til det han tåsar til okkon menn, elsker koner tykkara, og så det her, ans og Kristus elskar i samkomna og gav seg sjálvan fyrir hana. Och så säger Paulus vid ändan av sån här nästa versen det här att gav sig självan för okkon som gav och offer gode till tokkalian enka. Att Kristus älskar i okkon och gav sig självan för okkon. Att Kristus älskar i okkon och gav sig självan för okkon. Det var og gode til tokkalian enka. Det vil si at offer Kristus som han gjør det ut i Golgata, at det støy opp til god som en tokkalier enke fyrir honom. Vi kunne også kanskje si at det stender i omkrar tøying, nekka helt omettelig inteslitt som Jesus gjør det, og som var en tokkalier enke fyrir gode. At vi liva og i karløyka gods, eller at vi liva og i karløyka til god, og til hver annan, det øysene gode til tokkalian enka. Paulus sier i en verset så løy det her, 17 Korintbrev 2:15, «Tog vid og gode enke Kristus fyrir gode, mittel torra som frelst vera, og mittel torra som får tepast.» Och så säger han i en öron verset till Filipperbrevet 4. Och det samband vi att han finner en gåva. Alltså det var en gåvger som han också skriver om i kapitel 2 här i Efesosbrevet. Här säger han i Filipperbrevet, lycka täcka det här verset, Filipperbrevet 4:18. Säger han, nu har vi nå mycket av ötlån och har vi överflöd. Men tror inte, nu är vi Epafroditus
har finnet gav og tykkere. Så sier han etter, inte slian enka, offer, fagne av gode, og honom til glede. Det er omvettelig underfullt å huske om at det her er rent praktiska, at i her som fører noen, at kommer vi noen kroner til en som har bruk for det, til å være gode til tokkalig en enka. Og vi skulle ikke få lytelsvira til okken sjølven, og heller ikke øren, som vi kan skal tidjast at halta hever øyla lytig på seg. Det god ser helt ærvis på det enn hva vi gjør. At vi lever kattelen og verdige, livet i karløyga, beil og god og hver annan, og at vi gjør gode gjerer, som man nevnte i Johanne, kapittel 2, vers 20. Det er altså som sagt en intisir enge, fagne av gode og hånden til glede. Vi heson og i hoa kunne vi fære vujare og lese hesebæge olvar som og versene, vers 3 og 4. Her han sier, men siløyse og ødel øranska og hevisjoka man ikke så mye som nevna som middeltikkere, således som høylaven sømer. Og i helter skamleiser etborer, dara tala og øtilhøyre kjent. Ikke av hesen sømer seg, nei helter takkar gjer. Paulus nevner her 6 uitøkelige synder som tryggvante kunne fatla i. Vers 3, siløyse, ødel øranska og hevisjoka. Og vers 4, skamleisor etborer, dara tala og øtilhøyreligt kjent. Og Paulus ekkelig grøyner og is ned, til han sier at det var ikke så mye som nevnast i middelen tikkere. Jeg skal helt stort nevne og synder om her 6 synderne som han nevner her. Han nevner først siløyse, og siløyse det ødslø av kynslig og sambandet utenfor tjonabandet. Så nevner han ødel øranska. Det et mer vuffemt hotak, omfram det som nevnt siløyse, så det øysene med til annet det som kommer inn i kjøkkenen eiene og øyrene og åkken. Slik som vi fyller åkken vi, som ikke godt. Og det tredje, det hevisjoka. Ta hoksa vi kanskje helst særlig om at øyene og alle tøyene vil jeg ha mer. Og det det øysene, hevisjoka. Men i her som sammenhengen trykker vi at han hever til kynslig og gyrntene og i hoa. Ta han setter sammenvisen her. Og det som stender i tøymen tøtje på noen i Mosebok, Thomas ikke gyrnast kono nasta tøyns. Ta jeg nå har nevnt om det her, vi kynslig og sinton, lett meg så øysene si at øyns og alt annet, så hever god øysene skapt kynsløyve. Og kynsløyve verkost og godt. Ta det innanfor til rammer som God skapte det til. Og til var i tjona banden, tog banden som God skapte i middelen mann og kone. Og det tror jeg som Paulus så nevner i vers 4, det først skamleisor, og heldur skamleisor etborer. Og hese tror jeg, de har ødel nekka vi akkurat tale å gjøre. Og jeg det første, det skilst av fromalen at de har nekka vi skamleisan etbor og gjøknon munn okkara. Vi tale okkara gjøre. Og vi okkara tås skamleisor etborer.
Og i øynere norskare tøying, eller det norske tøyingen, stendur her rått snakk. Det neste her som stendur dara tala, ja, det er bytteslitt prat som ikke vil neka oppbyggjande vissar. Og av til høyrelig kjemt, det er at sia kjemtesøver vil jøten innehalde. Således kan man si stort om her se her ser tingen som Paulus nevner i her som bare versen. Vi kunne kanskje spyrja, hvor nevner han just 6 avvisar synder som i her som fører noen. Det er også nekvar ærer nevnt der i brøven og i menneska steder. Men jeg tror at Paulus gjør det her som fører noen, til han vet at vi også tryggvande har lagt vi av fatla og slukar synder. Og at og tog vil han avvære mot dem og sier at det er ikke så mye som skal nevnast i midten av dere. Og her sier han eisende nekka, og i baune, eller ja, vers 3 og vers 4, det er at det er ikke nekka som sømer seg. Som vers 3, så som høyla med sømer, det skal ikke nevnes med dere, og ikke av her som sømer seg. Altså, jeg tror at alle folk vita, jeg vet ikke om alle, men til et visst hva sømer seg, og hva ikke sømer seg. Ta det nøyta vanligt vite skil. Men som de som trykker av Jesus har attrakt vite og skile, eisene finner høyla i andan, som veløyer de til atlans sannløygan. Men, som sagt, Paulus gjør det å hente verkra og underfotla hot. Først av viser åkken av god, som okkara fullkomna firemynd, og så gjerne at komma vi kan si vi er en alternativ. Ta en endar 4 vers vi å si nei, helter takkar gjer. Og her viser Paulus okkon han er helt av med det underfullt. Han er, om så man sier, rådas og i sin sint noen ena løyto. Men nu kommer han, og så har han visst okkon av god, og det, så kommer han visen her sin underfultla sin ravnen til okkara, kunne vi si. At ta i vi kanskje er frøsta, ta i vi er fer vi er fettla, og i okkurst er oss her, eller okkurst anna. Nei, heldur takkar gjer. Og er det ikke underfullt, altså at vi kanskje kunne hava hette anbøye at færa til, jeg begynner å fære under å prysa gode, kanskje tar vi det fer vi at gjøre også vi ikke skulle legge oss knæ, eller røyse oss opp, eller fære ut naturene, eller hva vi enn gjøre, og takka gode for alt det som han gjør for oss. Og tar vi gjøre det, så blir det ikke så lagt til henne enda at folk er fettla og det er synder som han annars så feien vil ha å fettla i. Vi skulle fære videre. Vi kommer til et vers som er alvarsamt til det 5. verset. Tog til vita og skilja tid at ongen siløysingur eller aurøyner hever arv og rujtje Kristusar og gods. Og i heldur nekkar hevisjokur som jo er avgoda dorskare. Framundan, altså her han skriver mittel anna om siløyse, om aurøynsko, om hevisjoko. Og i hesson versen skriver han om at vera siløysingur, at være aurøyner, og at være hevisjokur. Det er slik som liva og i hesson synden, som ikke vilja sleppa døymon. For jeg bruker et annet uttrykk, de volka seg i hesson synden,
Og her var ikke nekka fyrlid for at halde opp hært ved tøymon. Det er ångar atlaner om å vente seg fra tøymon. Det tåra livsstøyler. Slik menneske jo ikke frelst. De har ikke vendt seg til Kristus. Og de har ikke finnet høyla i andan. Og tog stendur om deg at de har ikke arv og i rydde Kristus og Guds. De avgoda dorskarer. Men de gode tøyndene og de, skjønner det, at de som venter seg fra hesson synden, hesson livsførslo og til Kristus, og takke med honom som tar frelsere, de får fyrirgjøving, og de vera bøten Guds. Så stendur i satta verset, «Læt jeg ongan dara tikkun vi tåmon åron, for slukt kjemur vrøye Guds iver bøten avlytnesins.» Vi hesten åren og sier han nekka som så at «Læt jeg ongan bytla tikkun inn at det i leie av livet i hesten synden, som han har nevnt, som han har nevnt fram undan, Siløy sier, altså, vi livet nødgjør tog eller okslukt, og vi livet frigjør der tog, eller hva vi nå kunne finne på å si. Læt i ångan dara tikkun, vi slykun, tåmon, åron. Tog teg og tåm, og teg bæra føra til dette. Og så sier han til at man fettler i synd, men så sier han også til at det her og viser atter av røyegods som kommer iver bøtten av lytnesins. Han nevnte bøtten av lytnesins i ørenkapitlet, og det de avfrelste, de som ikke har tid mot Jesus. Så sier han vers 1 at her vet jeg ikke vitt jeg gjøre. Ja, hvordan skal det skiljast? Her vet jeg ikke vitt jeg gjøre. Hetta merker ikke at vi ikke skulle hava vi hese følgene å gjøre at vi lukka som skulle skutja deg eller flytja fra dem eller fære iver om veien til vi møtte dem av veien eller det merker sjølvande at vi skulle ikke hava nekka vi torra gjerer å gjøre, torra livsførslo. Vi skulle ikke takka lot og etla under vi tog som teg få oss vi. Siden koma noen vers her, Paulus og en alvarsaman, og grøyan hatt setter myrskur oppe mot ljøse. Ta sånn jeg kommer ljøse og myrskur ut av neste versen, og setter lukka som oppe mot hver øron. Ja, myrskur med ljøse eller ljøse med myrskur. For sier han i 8. verset, «Tid var jo myrskur fyrr, men nå det til ljøs i herren. Livet som bøtten ljøsens.» Her tåser han atter om det, som han tåser rettelig nekk om i ørenkapitlet. Her hva det var fyrr, og hva det og nå. Og legg til merkes at han sier ikke i hesen versen tid våre og i myskre fyrr. Han sier enda tid våre og myskor fyrr. Alt har liv er skjermest av myskre. De gjør det myskorsins. Men ta det var frelst. Ta var det våren ljøs og i herren. Det som stender her. Ljøs og i herren. Og vi sier han så at lærte til liv tykkere være sermest av tog som det våren. Som det og i det. Livet som bøtten ljøsens. Lät her være tykkere livsførsla, livshotter, at det livet som bøtten ljøsens. Jeg skal ikke komme mer inn av det hva det som kan være, men det kan vi selv huske om hvordan kan livet som bøtten ljøsens. Øtleføren, han vil at ta liv
skal samsværa vid det som de var våren, ljus i herran. Og en støva som ikke kan brøytast. Tar vi det våren ljus i herran, så vi ljus i herran. Alt løyve. Spurningen sånn det hvordan størst eller hvordan vekt lyser vid. Og i vers 9 stender avvøkstor ljøsen som viser seg jo i atlare gasko og rattvise og i ötlund sannleika. Da vi liva som bøtten ljøsens, så har vi en avvøkst i livet akkurat, en avvøkst ljøsens, som det sender her. Og han verur i hesen versen og lustur vi trimon åren, som vært å leggja seg djeima, gasko, rattvise og sannleika. Og det godt at gjøre det som han tog sier. Vi kunne huske om disse her årene. Ser mest jeg det i mot liv. Gaska, rattvise og sannleika. Han sier i Øtlenføren vers 20. Ja, rannsækje hva herran og tokknast. Og de som lever i ljøsen, de har ikke bare hendan avvøksten som nevnte men de rannsæka øysene hva herran og tokknast. De merker at de hoksa hva de herren sagt til dette som nå gjør eller sier. Det lät liksom allt komma fram i ljuset för herran. David var en god firmynd av tog økenen, da han i Salme 193 og endar ved å si rannsaka meg god og kjenn hjertet mitt, røyn meg og kjenn hoksaner møyner, vita om av vandlokk og løy med hin evige veien. Vi skulle fære til vers 11, 12 og 13, så leser det ut i 8. Og her vi ikke samfellet vi versk myskorsens, som ongan avvøkst bera, når refse teg heldur. Tog det som av tøymon vil gjørs i London skom enta å teke på tungene. Men alt dette vil åpenbæra, tar det vil refsa av ljøsen. Alt som åpenbæra verur jo ljøs. Vi er anvendt her som tryggvande at ikke at heva samtfella vi versk myskorsins. Hvor? Du tar verur ønsken avvøkstor og i livet okkara fyrir herran. Det er det som stendur i det første versen her. Som ongan avvøkst bera. Og så sier han, nøy, refse deg heldur. Hvordan refsa vi versk myskorsins? Det gjør vi at være ljøs og lysa for herran. At liva og ljøsen, liva som bøten ljøsens. Ødelig sier som malbæringene som man brukar i hesen her braunen. Og det rundt over det som han nevner i vers 13 her. Han sier i vers 13 at det vil refsa av ljøsen. Og det vil si at myskre vil refsa ta ljøset kommer fram med kan man säga. At vi kan ta døme til dømes til at vi færer inn i et myst rom som et øyligt korspalle. Her eurotligt, her skyte, her alt mulig. Men her myst, så ikke vet jeg det. Ikke før vi tentra inni her. Ta verur rommet, refsa av ljøsen. Ta kjemta fram i ljøset, hvordan her ser ut. Og det det som man rundt over nevner her. At ta vi til ljøs i herran, så vera vi en refsing og i møte myskren. Jeg minnes, jeg har kanskje nevnt det før omkring her fra talersjølen om at Johnny Noer, en av henne, fortalte om en unga jente som han kjente, som satt av en skrivstov.
Hon var tryggvande, ung jenta, smægen, og sier omkant til nækka. Så kom en til henne, som Johnny sier det, og sier vi henne, hvorfor dømmer du oss alltid? Hvor dømmer du oss alltid? Hon har ikke sagt øyne øynes år, men hon har livet som et ljus. At det hadde sånne minnes det fra Johnny. Vers 14 sier, «Tøy sier skriften, vakna to i svever, og røys opp fra henne og deg, så skal Kristus lysa til her.» Det her er tidlig ur Esaias, og vi kan se det på den måten at det er Guds bøten livet som bøten ljøsens, livet og ljøsen, ta vera til en prætika, 4 timer som liv i myskre, som er deg og i sinton, søgnen, og prætikan vakna til i svever, og røys opp fra henne og deg, så skal Kristus lysa til her. Vers 15, akte tog vel etter hos ditt livet, ikke som avvis, men som vis. Her er etter 8 timer skje, livet, og i Efesos frevnen, er livet som vis, og ikke som avvis. Vi finner at vita i eller Paulus sier i 1. kapitlet, vers 6-8, at her, og i hånden heva vi endur løysingen av blå Jesus, hansara, 4 syndene etter rydgjødøm i hansara. Så sier han, som han ryklig lett komme iver okkon, og i øtlån visdom og vite. Og i frelsene finner vi en visdom som ikke er av hesen høyme, men som er omanifra. Og han legger dent og i versen her, aktet og vel etter, her vi alle tøyene i hoa, kvarje tid og livet som vis, ikke spela vi til synder, som er nevnt der omanfyre, men livet som bøten ljøsens, og som det også stod i vers 9, avvekst og ljøsens, som viser seg i alle gøsk og rettvise og sannløyga. Vers 16 sier han, og kjeipe hina leali og tog det han er under. At kjeipa, det er alltid en kostnadsvisser til man skal kjeipa, og det gjør det øysene for en tryggvande. Og her, til han nevner det her om at kjeipe hina leali og tog, så er det nok at her at vi man sier, hava alle tøyene antenner oppe, eller hva skal vi si, og nøyta til høver som god nå enda for når viser okken og gjøver okken. Så ideen er og ønder, og tar vera bare ønder i øndere, visste seg, og tog det så tøyende av livet som på ljøsens. Vers 16 sier han, vi er ikke dører, men skiljer hvert vilje Herren sier. Det samme her, en døre lever ikke ljøsen, Herren heier, og Herren hever en vilje, vi lover til noen, skilje hvert vilje Herren sier. Jeg skal så lese 18-20, versene. Drekket du kan ikke drukken av vøyne, og tog spytling, når jeg leter du kan fytle av andan, så til tala kvars til anna, ved solmon, lovsangon og andal og vøysen, sinje og spjale fri Herren og hjertetikkere, og takkje alt og god og færen og fyrir alt og i navn i Herre og Jesu Kristus. Drekket du kan ikke drukken av vøyne, og tog spytling, sier han. Drikke skaper hever voldt mengan sorgar løyken. Og det stender nekva om i skriftene, men jeg skal ikke fære lengt inn ut her. Jeg skal bare vise et sted som det stender flere for i Årstøkken Salomos, og jeg halte vi skal lese hese versene som stender i Årstøkken 23. Hvor hever sorg, hvor hever sut, hvor hever klantor, hvor må emka seg, hvor hever svar for i åndsje, hvor hever rei eio. Tar i sida lunge oppe til vinnen, tar i komme og smakke hins sterska drykken, hikk ikke av vinnen, hvordan rett det er, hvordan vekkurs det glidrar i bygaren, hvordan vel det gonger nyer. At enda bøyder det som ormor
och högkor som högkormar. Och så ser han i vers 3 och just det här som vi har varit inne på, egetøyne for å hitje etter fremmande og kvinnon, og hjertetøyt for å tale til og i rengvørst Begge hans tingene som vi tar oss av vi tog kinslige og eisene vi akkurat månne. Så han setter så eisene til at være drukken av øynene og lette til få temerhalt av seg, og på måter lete seg fytla av andanen. Når jeg lette til kunne fytla av andanen. Og vi kunne lete oss fytla av andanen, ta vi til halte oss borste fra synd, og hava alt i ljøsen for i herren. Det kunne vi så omettelig mer si om dette, at være filter av andan. Jeg minnes Osvald Kjærbo, en av for seg, at jeg kunne akkurat det samme stedet lært i høyla i andan hava temarhalt av livet. Og så eisen her kommer han, vi tog som Janne kallar og held og takkar gjer, vi har en underfotla alternativet som stender i vers 19 og 20, lette gå fylla av andanen, så det taler kvarsel anna, vi låsången, andalig som syns og spiller for Herren og hjertetikkere, og takkje alt det gode i ferien og for alt i navnet Herre og Jesus Kristus. Altså, det har stått det lenge, vi vil kjenne det her sånn, det å prysa gode, å takke honom, å tilbe han, bæg vi sången, låsången, andalig og øysene at låsynge Herren og hjärsta okkara som det stendur og alltid att tacka gode. Vi har finnet her anbøyene kunne kanskje kalla fra Paulus som fører fra gode at han vil ha okkur at prysa og takka seg for alt det og lete okkur til å gjøre det. Nøy heldur takkar gjer som det står i vers 4. Så skal jeg lese resten av kapitlet vers 21. Utetter, være hverst øren undergive og i øtta Kristus her. Tid koner, være til ekne og mannen undergivner som herren, til meveren høver konesøgner, og Kristus høver samkommende. Han som frelsere likams søgns. Ja, og samkommende Kristus undergiven, skulle øyne koner i øtlån være mannen søgnen undergivner. Tid menn, elsker koner til kjære, og Kristus elskar i samkomna og gav seg sjølvan fyrir henne. Fyrir at han kunde halka og rense henne vid vattenbænen i årene, så han sjølver kunde løya samkomna framfyr seg og i dård, utan plett, rukko eller nekaslukt, nøy at hun kunde være høyla og lytaleis. Såleis mennene bundner at elska konersøyner, som sin ekno likam, tann i elskar konesøyna, elskar seg sjølvan. Aldri hever jo nekkar hæta sitt ekna hold. Nei, han føyer til og hever omsorgan fyrir tøy, og så Kristus gjør vi samkommende. Tøy videre limer likams hansara. Tøy skal meveren færa fra fæger og mauer, og halda seg til konesøyna. Og teibei skulle være øythold. Hetta løndarmal størst. Det Kristus og samkomna i hugsi vi Jesus. Det skal øysene i øyne kvar tykkere elska konesøyna som seg sjølvan, og konan skal visa mannen noen viring. Ja, være hverst øren undergive og i øtta Kristus her byrjar han at det pekte som særlig om tjona leie mellom mann og kone. Men dette sier han først til okken alt. Her ingen undertidgen. Være hverst øren undergive. Paulus sier i en vers i Filippebrevnen at vi i eimjuk løyka skulle råkna hverst anna hakre enn okken sjølv. Så det grunderleg, kan man si, under ødelen hinne som man så kjenner vi, at
att det är vi undergivna, att vi då ösni att undergeva okon kvar en öron, oavsett kvar vi är. Men här säger Paulus så, okon ser grötliga att vi är skiften mellan man och kona är så omätliga väl sunt i kvart Kristus gör det för okon och i vi är skiften mellan Kristus och samkomna. Då är färgen nu första visat det att det och jag ska inte komma så öjla längt in i allt det här, men detta är här att kona ska vara mannen undergiven och mävren ska älska kona sina mer än sig självan och så framvägs. Hver är grundarläge under tog? Och det är öjla lätt att finna och ge som versen. Och jag har skrivit där vi har en öron lite omhettar. Vere kvart öron undergivet, ja. Och vad så? Och i ötta Kristus är. Tid koner vill tycka ekonomen undergivarna. Vad så? Hur ska göra det till? Som Herren. Vers 23. Ens och Kristus. Vers 24. Ens och samkomman är Kristus undergiven. Vers 25. Ens och Kristus. Vers 26. För att han kunde halka och rensa henne. Vers 26. Så han självor, alltså Jesus eller Kristus, kunde löja samkomna fram. Vers 29. Ens och Kristus. Vers 30. Tog vid och limer likams hansara. Och detta landamal är störst, som man säger. Det är Kristus och samkomna i huxi om vi häson. Så, tar vi det hetta fri eia, tar vi läsa i verserna, som Kristus gör det för okkon, ta vi det inte så torsförst att, som man säger i första verset, att vi är efterfylgjare gods. Och i häson, tar vi det jo bøten som er å elska. Ta ver ikke så torsførst at være kvars øren undergivet. Ta ver ikke så torsførst av konen at være tar eknomonen undergivnar. Ta ver det ikke så torsførst. Ta vi også om kærlega Kristus til okkara at menn skulle elska koner skjønner. Og som han så eisen sier i det sørste versen, vers 33, «Tøy skal øynokvør elska konosina som seg sjølvan, og konan skal visa mannen viring. Ta veru best i Kristus at vi mekna til, men leta vi han råva og løyvi okra. Ta mekna vi til. Ta ver som nek og metelig anna underfolk som stender om Kristus og samkomna og i sånne her versionen som jeg har lyst, som er ikke færre så lengt inn i, men jeg husker om at her så stender for å lykke atter til vers 22, hver han sier at her, så han sjølvor kunne løye samkomna fram, fyre seg og utord, utan plett, rukko, eller nekaslukt, nøy at hon kunne være høyla og lytaleis. Det er ometelig underfullt å huske om at dette er grunderleie fire til rent praktiska kærløyganen mittelen hesefør mittelen mann og kone og kærløyganen mittelen tryggvande at vi kunne huske om dette som ligger fire framman akkurat avgjøvån om at vi ikke kommer hjem til Herren og kunne være her til honom utan plett og rukko eller nekaslukt. Da skulle vi være høyla og lytaleis. Ta vi alt det bostor som er i hesen heime. Satan er bostor, han er bunten.
vid vera fri, og det er ikke noe synd her som vi tar koma i himmelen at vera til honom og i atler ævr. Vi skulle be sammen. Gå fægir, vi takkar deg fyrir at vi da kunne være sammen her i kvöld og lise enda kapitlen sammen. Vi takkar deg fyrir karlaga tøyn og nøye tøyna. Takkar deg fyrir det som to erst, det fyrdøme som to erst, og som vi da lyser om fægir. Vi prøver å takke deg for det, og takk for at du også vil gjøre oss nøye til at genges av løgene som togjekst, og at halde oss til tøyen, og vi ber deg om hjelp å kunne gjøre det av retten hatt, overfor hver øren, og overfor alle mennesker. Da ber vi deg om, og takke deg til noen dyrebære navn. Amen.